dovresti dare con te. Taravan. De laster tungtvannet over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Den kommer jeg til å trenge.
Ok. To igjen. Det må være bygd av det jeg markerer på planen. Jeg må finne politistasjonen. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den metalluken. Det her, jeg må ødelegge alt.